I dag så skal jeg ta frem litt kort om debugging i VBA, eller VBE for så vidt. For å vise dere det, så tenkte jeg bare kunne bruke et enkelt program, sånn som det Fibonacci-kalkulatoren som jeg lagt ut til dere tidligere. Det programmet gjør er at det tar et tall fra brukeren, og så kalkulerer det en Fibonacci-rekke ut fra det tallet. Da det blir antall iterasjoner da. Kan teste å kjøre bare hvis du kjører med 10-tall, så blir resultatet slik. Da Fibonacci, det er på en måte det påfølgende tallet her, det er summen av de to foregående tallene da. Så det begynner alltid med 0 og 1, og så da vil det jo neste tallet fortsatt bli 1, og så vil det bli de to som blir 2, og så de to som blir 3, og så videre da. Hvis du skulle debugge dette her nå, så vil du normalt sett først gå i koden, og så vil du sette deg et breakpoint i en annen plass. Vi ser her at her er selve knappetrykket, button kalkulere, klikk. Så vi vil stoppe der nå, så kan vi sette et breakpoint på den selve suben. Da kan du enten trykke her, sette et breakpoint der, trykke for å ta det vekk igjen, eller så kan du trykke på F9, hvis du vil bruke tastatursnarveia. Da ser vi at denne merket er rødt. Hvis vi går tilbake til programmet nå, så trykker vi på kanskje 20 da. Så kan vi trykke på kalkulere. Da ser vi at denne linjen her er gul. Grunnen til den gul, det er at noen på en måte er i break-modus, kan jeg si. Så du kan gå gjennom koda steg for steg. Den gule linjen, det er den nåværende linjen koda har kommet til, men som den fortsatt ikke har kjørt. Så hvis vi trykker F8 da, da går det til neste. Men du kan vel også gjøre det her nå. Ja. Step into. Det letteste er bare å trykke F8. Da ser vi at number, det er en tom variabel, for den kan vi holde over. Da ser vi at den viser 0. Hvis du derimot heller over text input value, så ser vi at den er 20. Den blir konvertert til en dobbel, så ser vi at da er det 20 uten anførselstegn. Så la oss si at det er en tallverdi framfor en stringverdi da. Trykker vi F8 igjen, og held over number, så vil vi se at den har fått tallet 20 inne i seg. Deremot fib output, det er en tom string, forløpig. Her kjøres det en funksjon som heter Fibonacci, så hvis du trykker F8 nå, den tar imot input nummer, ser du. Da har den tatt imot nummer 20. Da hopper den ned til funksjonen i stedet. Nå ser du, da går vi gjennom her nå, så sett verdiene. Så tingen er at du har nok sett immediate og locals window. I locals window, begge to kan hentes opp via view-menyen her oppe. Så er det immediate window ligger der, og locals window ligger her. I locals window så kan du se oversikt over alt som er av variabler som er i bruk. Så lenge programmet har kjørt nå, så er det nummer av verdien 20. Stringen Fibonacci er tom, mens den stringen der, den har fått verdien 0 og 1. Mens de variablene til first, second, sum og diverse, de har fått den verdien som står her. Men hvis du sitter og debugger, så er det ofte at kanskje vil du teste med en annen verdi enn den du egentlig har. Så hvis vi for eksempel skulle gått ut for at vi ville ikke ha at nummeret skulle være 20 denne gangen her, så hadde vi lyst til å kjøre 40 iterasjoner, da går det til å bruke det immediate window, så skriver du navnet på variabelen er lik den verdien du vil igjen, så trykker du på enter. Da ser du her at det endrer nummeret seg til 40. Så hvis du fant ut at nei, men ok da, 40 var litt mye, kanskje vi ville 30 da, kan du skrive der, da endrer den seg umiddelbart. Tillegg så går det an til å da gå gjennom, så ser vi at da hoppen over at nummer var i 0, nummer var i 1, da blir det case else til den sjekker casen nummer som det er 30. Da kjører den en forløp, og da kan du følge med ned i locals window her etter hvert som loopen itererer igjen og igjen. Da vil du se at variablene i first, second og sum, de vil forandre seg fortløpende oppover, mens telleren på i øker etter hvert som loopen går opp, mens Fibonacci-stringen den vil også utvide seg etter hvert som vi lager
en lengre linje med flere iterasjoner da. Om du ville kjørt koden nå til slutt, skulle jeg si, til ferdig den loopen, så kan du sette, mange breakpoints da. Og da hvis du vil kjøre videre koden til neste breakpoint, så trykker du på F5. Du kan også trykke på den knappen her oppe da, continue. Men F5 er tastatursnarveien da. Kan jeg forstå å trykke her akkurat nå. Da går den til neste breakpoint, ser du. Da har den en lang ferdig linje med tall her. Mens tallene her er økt ganske heftig da. Etter hvert så loopen har gått oppover. Sånn, så trykker jeg F8 da. Så kommer den opp hit, ser du igjen. Da er funksjonen ferdig. Da ser du at fib output inneholder et stort antall tall i en lang string. Da ser vi at det ligger i variabelen der, mens den labelen her får den verdien nå. Nå ser du at labelen hadde en verdi fra før, for jeg trykte på knappen i sted. Nå får den en mye større verdi, eller en mye lengre string da. Trykker vi F8 nå, så koden er ferdig å kjøre. Da kan vi gå tilbake hit, så ser vi det at det har blitt oppdatert til rekka. Utover det, så er det litt andre små ting. Du har også en funksjon som heter debugprint, som kan brukes for å på en måte få printa resultatet av en setning nede i immediate window da. Så hvis vi kjører kode en gang til, og så kan vi legge til en debug print number. Da kan vi si nummeret du valgte. Vi prøver sånn. Da ser du, da får du her nede debug print. Så når du sitter og programmerer, i tillegg til kommentarer, så kan du bruke debug print til å gi deg selv tilbakemeldinger her nede. Så etter hvert som programmet har kjørt gjennom, hvis du har et stort langt program, og du har lagt inn sånn der, så trenger du egentlig ikke å debugge programmet. Hvis det kjører uten feilmelding, men gir uønsket resultat, eller feil resultat, så kan du legge inn forskjellige debug prints, som sjekker de forskjellige verdiene etter hvert som programmet går. For eksempel kan du legge en debug print inn i loop, for å sjekke at den itererer korrekt underveis. Det er mange muligheter. Debug print kan også brukes når du lager lange SQL-setninger, for å se at de verdiene som ligger i variablene er det du ville hente ut i SQL-stringen da. Det er ikke alltid det så lett å se hva du faktisk henter ut når du skriver en stor SQL-string hvor du bruker mange forskjellige variabler til å bygge den opp. Da kan debug print brukes. Det er meget nyttig. Ellers så er det vel ikke så voldsomt mye å si. Hvis du i teorien hadde hatt et R i nå, for den saks skyld i den koden her, jeg kan ha laget et vilkårlighet. Sånn. Så kan vi legge noen verdier bare. Sånn da. Hvis vi har gått videre ned av koden nå, kan vi for så vidt hoppe hit. Ta vekk den. Sånn, da er vi der. Da ser du at på tall her nå, så fikk du opp et plusstegn, at med den variabelen. Da ser vi at den er typen long, 1-3, altså at det er et array. Da får du et plusstegn at med her, som du kan trykke på. Da ser du at den rekka nedover, der vises alle variablene inni array, skulle jeg si, en for en. Så etter hvert som vi legger inn verdier der nå, så vil det endre seg her. Så da kan du se full oversikt over hele arrayet ditt på en gang. Sånn at du til enhver tid kan vite hva som finnes hvor i arrayet ditt. På samme måte så kan du også si, du kan også bruke debug print på den. Kan vi si plass 3 i array inneholder. Sånn. For eksempel. Da ser vi at plass 3 i array inneholder 454 da. Står det nederst der. Det er vanvittig nyttig etter hvert som programmen du begynner å lage blir litt større. Så hvis du har noen spørsmål, så kan du eventuelt skyte det i kommentarfeltet.
skal jeg prøve å svare så best jeg kan.